Hei, da kommer det en rytmediktat, og denne rytmediktaten her, den går I 4/4 takt og består av en takt. Her kommer den. 1, 2, 3, 4. Da, da. Dersom du trenger å høre denne flere ganger, kan du spole filmen tilbake nå, eller du trykker på pause dersom du trenger betenkningstid. Da kommer fasiten. 1, 2,